Da skal vi se litt nærmere på de forskjellige funksjonene på noen av knappene. Hvis vi ser på PC-knappen til venstre, så når jeg trykker på den, så kan jeg velge mellom vertikal og horisontal presentasjon av bildet. Den har da 5 innstillinger, lese-TV, delt mellom lese-TV nede og PC oppe, motsatt, lese-TV oppe og PC nede, PC til venstre og lese-TV til høyre, og lese-TV til venstre og PC til høyre. Og så er vi tilbake da til lese-TV-funksjonen. Holder jeg knappen inne, så vil dere høre et pip, og da er jeg bare PC. Så med denne knappen vil du kunne veksle mellom alle modusene mellom PC og lese-TV. Hvis jeg står i PC, så er det raskeste måten å komme til lese-TV på, i stedet for å måtte gå en rundgang, er å trykke på knappen i midten, som du finner innenfor den store knappen, så er det altså en liten knapp i midten. Så trykker jeg på den, holder den inne, så switcher den altså automatisk til lese-TV. Hvis vi ser i bunnen, så har vi altså zoom-området på pil høyre og pil venstre. Og trykker jeg da på de, så øker jeg eller forminsker jeg forstørrelsen. Legg merke til at det kommer symboler opp på hvor mye forstørring jeg har på skjermen. Hvis jeg trykker på disse to knappene samtidig, så får zoom-knappene en annen funksjon, og det er fokus. Det vil si at hvis jeg nå trykker på venstre pilknapp, så kommer jeg ut av fokus, og så kommer jeg inn i fokus. Igjen ved å gå til høyre. Legg merke til at når jeg trykker på de knappene, så switcher jeg altså til manuell fokus, og har jeg da for eksempel fokus på et ark, så vil jeg altså kunne putte hånden min under, uten at fokuset forsvinner fra arket. Det er jo veldig bra for eksempel når jeg skal skrive under lese-TV. Manuell fokusinnstilling kan være veldig kjekt hvis jeg for eksempel har et broderi eller et eller annet som jeg skal fokusere på, og trenger å fokusere nøyaktig på et område som kanskje ikke er helt flatt. Da går vi tilbake ved å trykke begge knappene inn samtidig igjen, og da er vi tilbake til vanlig zoom-innstilling. Så har vi altså knappen til venstre, den runde knappen til venstre, lille knappen. Og når jeg trykker på den, så får jeg opp en gardinfunksjon, og når jeg har den oppe, så vil jeg kunne med pil opp og ned på de knappene i midten, den store runde knappen i midten, kunne regulere gardinmengden. Og med pil ned så flytter jeg gardinnivå nede, og holder jeg den inne så går den altså i en rundgang, og det samme gjelder den oppe, og holder jeg den inne så går den i en rundgang. Så jeg vil kunne regulere det fra et veldig smalt område til et veldig stort område. Legg også merke til at dette ikke er en blokkering av bildet, det er en dempning av bildet, sånn at du kan se bildet igjennom i et dempet lys under. Her er det litt forskjellig på gardinfunksjoner på forskjellige typer lese-TV-er. Hvis vi går ut av gardinfunksjonen, så har vi kamera, og det å ta kamerabilder. Og hvis jeg trykker på den knappen da, så blinker det til litt i lese-TV-en, og så sender denne bildet til PC-en. Det som er avgjørende da, er at du har Vision Lab, som vi har snakket om i en annen video, installert på PC-en, og den må være påskrudd for å kunne klare å overføre bilder. Det er praktisk hvis du for eksempel skal ta bilder av skolebøkene dine, eller andre ting du ønsker å forevige, og ta med deg for eksempel hjem på PC-en din. Så hadde vi parkeringsknappen, som er den ovale knappen som ligger horisontalt, og trykker jeg på den, så går altså lese-TV-en tilbake til et forvalg som er favorittinnstillingen din. Hvis vi da ser på knappene i midten, så har jeg gått kjapt igjennom hva de gjør. Legg merke til at det er en del dobbeltfunksjoner her. Hvis jeg for eksempel står i
vanlig foto- eller videoinnstilling, så vil lysknappen under fungere som fargebalanse. Det vil si at hvis jeg ønsker et mer gulig, rødlig lys, så kan jeg trykke på pil nedover og få det, eller et litt mer blålig lys, samme knappen. Så jeg kan velge på en måte hvilken fargetone som passer meg best. Når det gjelder kontrastknappen, så har vi en kontrastknapp, og det var jo den til venstre på dette store hjulet. Nå vil den funksjonen på forskjellige monitorer, skjermer, være litt forskjellige, for det kommer litt an på hvordan skjermen er stilt. Men hvis det er en skjerm som ikke har automatisk kontrastregulering, så vil denne knappen kunne regulere kontrasten i bildet. Vi har også, hvis vi for eksempel setter innstillingen til en sort-hvitt innstilling, så vil vi med pil nedover kunne regulere hvor mye lys vi skal slippe gjennom på lese-TV-en. Dette er spesielt praktisk, for eksempel når jeg skal skrive under lese-TV-en. For eksempel hvis jeg skriver med blyant, så vil jo fort teksten forsvinne fordi at den ikke gir så mye kontrast. Men da kan jeg altså med pil nedover regulere kontrastnivået som lese-TV-en gir ut på skjermen. Så det er en veldig kjekk knapp. Da har jeg i utgangspunktet vært igjennom stort sett alle knapper. Legg også merke til at av og på-knappen, den lyser. Det vil si at da står lese-TV-en på. Har du den tilkoblet en skjerm som står i standby-innstilling, så vil, når jeg skrur lese-TV-en av, så vil dere legge merke til at også skjermen skrur seg av. Og tilsvarende, hvis jeg skrur på, så vil skjermen skru seg automatisk på. Slik at du slipper å skru på skjermen når du skrur på lese-TV-en. Denne vil da være en slave av lese-TV-en.